Hva har du kjøpt, Suhaib? Captain America! Den åpner, og se her. Da skyter man den. Men jeg fant ikke sånn der, så jeg tok den her i stedet for. Jeg vet ikke hvor det der er. Og Captain America. Ja! Jeg har bursdag i morgen, så derfor så kjøpte jeg denne. Den er enda bedre. Jeg kan gjøre sånn. Se, når noe skyter, jeg bare... Og så bare, jeg skyter på han der. Så derfor er jeg på ekstra lekebutikk. Det er mange leker her. Se der. Kaptein Sabeltann-leker. Se, skipet til Kaptein Sabeltann. Det er så kule leker, liksom. Her er slanger. Jeg er redd for slanger. De kan bite. Oi, se på det der. Det ligger som jeg har blitt skarpete. Her er stavgårdslego. Det er stavgårdsdomino. Ja, stavgårdsdomino, det ville jeg ha. Se på den der, og den der. Og se på disse her. Her er dinosaur. Det er en knapp der. Se nå. Ser du det der lyser? Det er så kult her. Se der. Se nå, Lava. Å nei! Vet du hvorfor det er A i denne maska her? Fordi Captain America begynner med A. Jeg ligger nede. Captain America! Ja! Se! Drager. Det er dragen hans. Jeg vet ikke hva slags drage er. Og her er mange drager inni denne her. Dere må komme i ekstra leker. Når dere ser at det står ekstra leker, da kommer dere her. Da finner dere sånne her kule ting i bursdagene deres. Og jeg har bursdag i morgen, så jeg kjøpte denne. Ha det!